Nei, akkurat sagt ha det i den andre vloggen, så hvis dere ikke har sett den fra i går, så yes. Ny dag, nye muligheter. Klokka kort over 10 eller noe, og solen skinner. Det ikke en eneste sky på himmelen, og livet nydelig. For de av dere som ikke vet hva som skjer, så har jeg og Markus vært på byen, og vi sov hos deg i natt. Ja. Det var veldig hyggelig. Jeg fikk låne senga til roomien til Thea, så det var veldig hyggelig. Takk, Juliet, det var snitt på deg. Så nå så skal Markus hjem. Markus skal på jobb om 4 timer. Yes! Oho! Fin søndag. Og jeg skal... Jeg kan jo ikke kjøpe meg mat, for jeg har mistet jævla bankkortet mitt. Så jeg må lage et eller annet. Nå har mat hjemme, eller? Jo, ja, ja, jeg har det. Og så har jeg, vi kan dele det her. Nei. Jeg har ikke bankkort der. Så søt. Nei, det går nok fint. Jeg skulle være så spandabel og kjøpe mat til Thea og Markus i natt, og så... Åja, jeg har ikke bankkort. Jeg tror jeg kjøpte 3 øl til Thea. Å, herregud. Hvor mange øl fikk jeg? 0. Ja. Fikk du ingen øl? Nei, jeg er ikke så glad i øl. Men dere drakk jo sånn til svamper før. Jeg var litt sliten, eller? Ja, ja, men det var jeg også, egentlig. Ja. Eller det så kanskje ikke sånn ut. Men vi drakk opp nesten en hel flaske med 40 på 2 dager. Eller, og jeg drakk bare av flaskene med en dag, så ja, det er ganske godt gjort. Det er ganske godt gjort, og jeg kjenner nå hvorfor jeg aldri drikker sprit. For jeg blir så dårlig. Jeg blir litt dårlig av øl. Men ikke så dårlig som det her. Hva faen går det an å bli slappere enn meg, eller? Klokka 10:50, og... Ja. Vart hjemme i en halvtimes tid, og har bare ligget her. Og jeg har ligget sånn skjevt med hodet, så jeg har sånn dritvondt i nakkene. Jeg sitter og ser på Lucky Doris. She's one of my favorites from Sweden. Og jeg bare lurer, fordi hun kom ut med... 1. desember morgenen, som vil si at hun begynte å vlogge før 1. desember og kalte det for 1. desember. Det er så rart. Ja, ja, whatever. Jeg er dritsulten, og hun spiste snitsel i vloggen sin, så jeg fikk så lyst til å lage meg fiskpinner, men jeg har ikke poteter. Så er det ikke noen butikker åpne heller. Jeg får sove litt mer. Jeg er så jævlig trøtt. Klokka er 6:15, og jeg våkna nå. Å, fy faen, hvor dum jeg er. Så jeg er litt usikker på hva jeg skal gjøre egentlig med dagens vlogg. Om jeg skal bedre stille meg noen spørsmål. Eller om jeg kanskje har et tema jeg kan snakke om. For jeg kommer ikke til å gjøre noen ting i dag. Jeg er så dårlig at jeg kommer til å sove. Jeg har noe på øynene. Shit, ass, det som er sånn dritt med de her vuppene. Det er jo at det er superviktig å fjerne sminke rundt øynene, fordi vippene kan, faen, noen av de har brøtt, altså. Det er superviktig å fjerne sminken rundt øynene, fordi ellers så får de sånn olje på seg, og så kan de bøtte av mye fortere. Jeg merker at når folk har sagt at vipper har gjort dem avhengig, så har jeg tenkt, herregud, det gjør jeg deg ikke avhengig. Det var vipper. Men så sitter jeg her selv, og jeg har aldri følt meg finere på morgenen. Skjønner dere hva jeg mener? Det er ikke det at jeg føler meg fin når jeg våkner. Men jeg føler meg ikke så ekstremt stygg som jeg pleier å gjøre. Og det er jeg. Så jeg kommer jo definitivt kjenne. Fortsette med dette her. Og når noen begynner å falle av, så kommer jeg til å dra til hodet igjen. For å bare sette på den igjen. Eller fylle igjen. En ting som er litt kult, det er at jeg var med Thea når hun tok en tatovering for noen dager siden. Og jeg fikk så lyst til å ta tattis selv. Så jeg bare sendte inn en søknad, holdt jeg på å si. En mail om... spons på en tattis, og det virker som at det er greit. Fy faen, what YouTube can do with your life? Spons a tattis. This is how you do it, Johnny Boy. Nå må jeg bare lage meg noe mat før jeg steamer. Så å si, rydda hele leiligheten, og jeg har vasket gulvet i
rommet ditt, eller på rommet ditt, og på sjokkene. Føler meg produktiv i dag. Jeg våkna jo 5:30, så jeg har ikke fått spist noe enda da. Så tenkte jeg at jeg skulle redigere vloggenes dag 2. Det kommer til å bli sånn at vloggene kommer opp, altså dagene etterpå da. Det var nødt til å bli sånn, og det håper jeg at dere skjønner. Så nå har jeg akkurat fått lastet over alle filene her, så jeg tenkte jeg skulle dra dem inn i Final Cut. Faen, altså, jeg har egentlig lyst bort på Burger King, men jeg har jo faen ikke penger, siden jeg har mistet det jævla bankkortet mitt. Nei, jeg får redigere litt, og så ser jeg om jeg finner noe mat hjemme. Det som er positivt med å miste bankkort, det er jo det at du sparer penger. Å se på Linus i Singen. Jeg synes det er så koselig program. Men nå har jeg sett dagens episode, så nå prøver jeg å finne noe annet på NRK som kan være kul. Skam, skulle man sette på nytt, tror jeg. Hey folks, nå så sitter jeg faktisk og ser på Haters Back Off med Miranda Sings. Men jeg tenker at siden den videoen her blir så kort, eller at det ikke har skjedd så mye, fordi jeg er så jævlig hang, at jeg bare ligger og slapper av, så tenkte jeg at jeg bare skulle gå gjennom noen kommentarer på kanalen min. Og så tenkte jeg at jeg skulle ha sånn dagens spørsmål i slutten av hver video, sånn at dere kan bare stille meg spørsmål. Bare skriv dagens spørsmål, og så skriver dere det dere lurer på, så tar jeg opp en eller to spørsmål i hver video. Hvis det høres greit ut. Så da bare tenker jeg at jeg gjør det sånn at vi kan få litt materiale til denne videoen her. Så det første jeg tenkte jeg skulle svare på var fra en som heter Lina Priv 06. Og hun lurer på om jeg har noen tips til å få mange abonnenter. Jeg tenker det at det, altså nøkkelen til å få en følgebase er jo det at man... Eller nå kommer det jo veldig an på hva slags type YouTuber man vil være. Men at man på en måte sitter og tenker at jeg vil ha masse abonnenter, og så videre, det er ikke en bra start, fordi da har du på en måte feil mål, eller feil grunnlag med å drive med YouTube. Men nøkkelen er jo det at man er seg selv, og at man har noe annet som veldig få har, da. Altså, nå snakker jeg om noe som er unikt med deg. Så som jeg har det der med at jeg banner mye, og jeg gjør crazy shit, og jeg, ja, dere skjønner hva jeg mener. Jeg gjør mye som ikke er typisk mange andre YouTuber da, og jeg tror at det har fått meg til å vokse. Og det at jeg er 100% ærlig med dere, og at jeg forteller dere at jeg drar på dater, altså jeg er ærlig med dere på sånne ting, og da på en måte i underbevisstheten så knytter man en slags bånd til den personen. Ja, dere skjønner sikkert hva jeg mener. Så yes, det er mange som lurer på hvor brillene som jeg har hatt på de fleste bildene mine på Instagram, hvor de er fra, de der hipster-fitte-brillene mine. Eller hipster-fitte, som jeg kaller meg. Fordi det er sånn hipsterish å gå med sånne briller. De kjøpte jeg på H&M. Jeg har også fått noen kommentarer på at jeg drikker mye i vloggene mine, og at da er jeg et dårlig forbilde. Og det her med at jeg løper over T-banesporet. Og jeg hadde egentlig ikke tenkt å ta det med. Men gjort er gjort. Jeg vil jo si til dere nå at det er jo absolutt ikke noe man skal gjøre, og det er ulovlig. Jeg har så delte meninger på det her med å være et godt forbilde og et dårlig forbilde, fordi selv om jeg er en offentlig person, altså i bunn og grunn så er det jo foreldrene sitt ansvar å ha koll på hva barna dem sitter og ser på. Skjønner du hva jeg mener? Og det er ikke det at jeg skal bruke det som en unnskyldning til å på en måte gjøre hva jeg vil og gjøre masse crazy shit og sånn, fordi at jeg liker å filme videoer og snakke som jeg gjør og gjøre som jeg gjør, og så redigere det og legge det ut på nett. Og at du sitter og ser på meg, er du på en måte nødt til å gjøre på et eget ansvar. Men samtidig så er det teit når offentlige personer sier det, fordi du blir automatisk et forbilde, og så videre. Og jeg vet at det er mange som piper ut banningen sin, og det er mange som blir en helt annen person på
internett, fordi de vil være et godt forbilde, og med en gang man skrur av kamera, så drikker de alkohol, og de banner, og så da bare lurer jeg på hva er det som er et bra forbilde, og hva er det som er et dårlig forbilde. Fordi for meg, så er et godt forbilde en person som sier og gjør teite ting, og heller får folk til å tenke seg om selv, er dette bra gjort, er dette noe jeg burde gjøre, og så videre og så videre. Egentlig så er det rett og slett bare den personen jeg er. Jeg gjør utrolig mye fucka greier, og jeg sier mye fucka greier, og jeg oppfører meg som en dust en gang iblant, og men det er bare den personen jeg er. Jeg har veldig sterk ADHD som gjør at jeg til tider mangler veldig impulskontroll, som vil si at jeg bare handler der og da, og så tenker jeg etterpå, fuck, hva var det jeg nettopp gjorde? Noen har kanskje ikke godt av å se på det, men så som Voldelig Ole lagde en video om for en stund siden, som jeg elsker, jeg kan legge den i infoboksen sånn til dere hvis jeg finner den, men det er det at vi offentlige personer blir sett på nesten som en digital barnepasser. Vi skal være så flotte og fine, og vi skal oppføre oss så fint, og vi skal være barnevakter på nettet, og det er vi ikke. Vi er hundrevis av individuelle personer som velger å filme livet sitt. Og selvfølgelig så finnes det jo enkelte ting man kan ta vekk. Men det er liksom den jeg har blitt på YouTube. Jeg har blitt den som filmer så å si alt og bare legger det ut. Og hvis det er triggende for deg, eller hvis det er fælt å se på, så ikke abonner på meg. Verre er det ikke. Og jeg vet at barn ser opp til meg og tenker at oi, hun gjør det, da har jeg også lyst til å gjøre det. Men hvor går den grensa til slutt? Blir det at jeg skal slutte å banne? Blir det til at jeg ikke kan vise at jeg har et rotet rom, fordi da oppfordrer jeg, åja, Nelly har et rotet rom, da kan jeg også ha et rotet rom. Altså, det var veldig teite eksempler, men ja, jeg snuser, jeg drikker alkohol, jeg er en person jeg ikke har lyst til at dere skal være, men det er den personen jeg er, og det er den personen jeg har lært meg å være, på en måte. Ja, jeg er veldig dårlig til å forklare ting, men i bunn og grunn så er det foreldrene til disse små barna her som burde følge med på hva barna deres gjør på internett. Hello from the future. Jeg sitter og redigerer den videoen her nå, og jeg vil bare tilføye en ting som jeg har sagt i andre videoer. Og det er at hvis du er såpass liten at du forstår at enkelte ting ikke er feil, eller at du blir trigget av banning, da er du for liten til å være på internett. Det finnes, som sagt, 100 forskjellige individuelle mennesker som filmer på sine måter, og alle disse menneskene her gjør ting som du kanskje ikke syns er helt bra, eller som du kan bli trigget av, men da har man ikke noen ting på internett å gjøre. Det var litt sånn, ja, det var det jeg ville si. Ok, vi går på tilbake til videoen. Men yes, nok om det. Gjerne skriv i kommentarfeltet hva dere tenker om det. Så er det en jente her som heter Inger Lise Myhrer, og hun lurer på om jeg og Markus regner med om vi er kjærester, og det er vi ikke. Jeg og Markus er kun bestevenner, så og jeg har også sagt at hvis jeg begynner å treffe en person, eller hvis jeg får meg kjæreste, så er ikke det en person jeg har lyst til å vise til dere med en gang, da. Så spør Martine her hva jeg heter på Snap, og det står overalt. Jeg heter Nelly Krokstad, bare å adde meg. Jeg fikk også mange kommentarer på mensen-videoen min, der folk bare, hæ, når er dette filmet? Du har jo vært i Thailand for lenge siden, og bla bla bla. Og greia med den videoen var at den var egentlig et samarbeid med en bedrift, men så, fordi at når man samarbeider med noen, så kan det at man er nødt til å sende inn videoen sin for godkjennelse. Men videoen min ble aldri godkjent, av en merkelig grunn, så derfor så valgte jeg å bare kutte ut det som var i samarbeid, og bare legge den ut sånn. Det er også mange som lurer på, her er det Thea Strømqvist, så gøy å ha svenske følgere. Hun lurer på hvordan det gikk med daten min. Og det gikk veldig bra, men jeg kjenner at jeg er ikke klar for noe forhold, så jeg har satt det litt på vent. Og det suger, fordi han er så fantastisk på alle områder, men jeg bare, jeg har ingen følelser og, altså, for han, og da blir det så vanskelig. Altså, jeg føler meg så slem ovenfor han, og driver og prøver og prøver og prøver, og så får ikke jeg noen følelser, og så blir han mer glad i meg, og det er ikke fair.
Så derfor så har jeg bare tatt litt avstand og bare trenger egentlig å fokusere litt på meg selv. Så ja, det er ståa der. Og så vil jeg også bare, nå før jeg avslutter, ja, nå har jeg snakket så mye, så men jeg vil også bare før jeg avslutter akkurat nå, si tusen takk for alle kommentarene og all feedbacken som jeg har fått på den der surr i hodet, eller hodet er et kaos, eller hva faen jeg kalte den videoen. Jeg vil bare si tusen takk for det dere skrev. Det var så mye forskjellige tilbakemeldinger. Mange mente, altså flertallet mente at jeg bare, at det bare er en periode i livet mitt, og at som sagt, som jeg sa i bloggen jeg la ut i går, at jeg bare trenger å klappe meg litt på skulderen da. Og så var det noen som mente at jeg hadde diabetes. Jeg setter pris på at dere liker å spekulere litt i det. Det er helt greit. Jeg vil bare høre hva dere syns, og det har jeg fått. Så, yes. Jeg har prøvd å spise litt food, men det går så vidt ned, altså, fader. Så jævlig dårlig. Jeg må bare se om jeg får til å sovne i dag, siden jeg sov til 17:30. Herregud. Klokka er 22:30 nå, og jeg tror egentlig at jeg bare skal se på Haters Back Off frem til jeg legger meg. Jeg vet ikke når jeg legger meg. Yes, folkens. Da tenker jeg at jeg kommer til å avslutte denne vloggen her. I morgen så skjer det litt mer, tror jeg. Tror jeg skal henge litt med Ole, vi får se. Men jeg håper at dere likte denne videoen her, og så ses vi igjen i morgen. Not that.